Hallo alle sammen, Matboksen her, og velkommen til en unboxing-video på denne kanalen. I dag skal jeg unboxe Mario Kart Live Home Circuit med Luigi-karten. Jeg hadde egentlig bestilt den med Mario, men den kom ikke frem, så jeg måtte dra innom Power i dag for å skaffe meg den bad boyen. Men det gjør jo ikke noe om jeg har både Mario og Luigi. Da har jeg uansett to karter her hvis jeg noensinne skulle prøve ut multiplayer, og det kommer jeg sikkert til å prøve ut i fremtiden. Så jeg tror kan bli veldig kult. Så her har vi selve tingen, og nå tenker jeg at jeg skal starte å unboxe den. Da har vi to kameraer. Vi har et facecam og så har vi et håndholdkamera. Jeg tror ikke jeg har tenkt dette her helt igjennom. Så egentlig så burde jeg hatt... Hei, puss! Egentlig så burde jeg hatt et stativ til, så jeg tror jeg skal koste på meg det i fremtiden. Men her er vi da. Så her har vi selve boksen. Vi kan ta en titt på den. På baksiden her er det masse kult. Det ser veldig kult ut. Man kan lage forskjellige typer baner. Det blir veldig kult å prøve. Ok, så vi må nesten... Sånn ser den ut på fremsiden. Ganske kule detaljer. Og så liker jeg at det sitter en person liksom i bakgrunnen der og faktisk spiller. Så jeg gleder meg veldig til å faktisk prøve ut der, men jeg tror kanskje bilen må lade noen timer før jeg kan spille. Så jeg tror dette blir en unboxing-video, og så kommer det en gameplay-video senere, mest sannsynlig i morgen. Så følg med, så plutselig så er den oppe på kanalen. Ok, nå er det kanskje på tide å faktisk åpne denne boksen, skal vi se. Åpne boksen. Hvordan gjør man det da? Skal det være så... Det er ikke så lett med én hand, skjønner dere. Det er faktisk ikke like lett. Skal vi se, hvor er det? Kan jeg åpne på siden? Jeg tror kanskje... Åh, jeg tror jeg vet. Vent, jeg tror jeg må ha to hender. Er det bare jeg som er dum? Åh ja, ok. Jeg fant ut av hva som er feil. Det er på undersiden, så er det en liten hank. Så vi må bare få tatt ut den. Og så burde det bli andre saker her. Skal vi se. Ta den. Her står det noe sånn download software og så videre, og at man kan charge bilen i docken med den USB til USB-C-ladekabelen som følger med. Vi må laste ned software også, så det skal vi også få gjort. Vi får jo ikke spilt uten at vi har softwaret på switchen vår. Ok, da følger du med noe her. Her står det first download the software. Ok, så vi må gå innom Nintendo eShop, så må vi søke opp Mario Kart Live og download the software. Ok, kult. Det skal jeg nok få til å gjøre. Hva annet spennende har vi oppe i boksen? Her har vi... Ladekabelen. Ikke så veldig stor, men jeg trenger jo ikke at den er så veldig lang uansett. Bilen kan jo bare stå rett ved siden av switchen min, så det går sikkert veldig fint. Her har vi, regner med kanskje bilen, hvis vi kommer til den. Det er en del papp i veien. Hvis jeg får løftet opp hele denne sulamitten. Skal vi se, ok, vi gjorde det på den måten. Vi brettet den ut, og her har vi... Oi, ok, den var litt større enn jeg trodde. Skal vi se. Dette var en litt stor eske, med en skatt inni. Jeg regner med at dette er selve go-karten, så det blir veldig spennende å faktisk åpne den og se hvordan den ser ut. Jeg har hørt at det skal være ganske bra kvalitet på den her. Det kan hende at jeg trenger to hender for å faktisk få den ut av bobleplasten, men vi prøver. Vi prøver så godt vi kan. Der ja! Den som vil, den får det til, holdt jeg på å si. Ok. Freshe farger, må jeg si. Dette var ikke så lett med en arm, altså, folkens. Jeg anbefaler å bruke to hvis du har det, men akkurat nå har jeg kun én arm. For den ene armen min holder et videokamera. Ok, vi har snart fått den ut. Det tok litt tid. Og der har vi faktisk, her har vi faktisk selve go-karten. Jeg må si at kvaliteten på den er mye bedre enn jeg trodde det skulle være. Det ser faktisk ut som det er veldig bra kvalitet på den her. Og oppå der er det lille kamera. Så det blir veldig kult å få testet ut det her. Jeg skal prøve å lage noen kule baner med den begrensede plassen jeg har. Jeg har akkurat så veldig stor leilighet, så vi får se hvordan dette her kommer til å bli. Men jeg gleder meg veldig til å prøve dette her. Men jeg må si at go-karten ser i hvert fall veldig kul ut. Nice. Og hvis du hører noen lyder i bakgrunnen, så er det bare katta mi som driver å spise på et papir.
Ok, nice. Da go-karten ute av boksen, men det flere ting oppi her. Her har vi store pakketing. Hva befinner seg på innsiden av den? Ok, her regner jeg med banedelene. Så det blir spennende å se hvordan de ser ut. Jeg håper det ganske bra kvalitet på de. Fordi jeg regner med at det kan fort skje at jeg kjører inn i disse gatesene og sånn. Så vi får se hvordan det blir. Ok, nå ser jeg at jeg trenger begge hendene, så be right back. Ok, jeg fikk det ut, og her har vi to sånne for å signalisere hvilken vei man skal kjøre. Ganske kult. Det som jeg har sett i noen sånne review-videos og sånn, at disse faktisk lyser opp inni spillet, så det ganske kult. Jeg gleder meg til å teste ut det. Jeg skjønner ikke hvordan jeg har fått til all den teknologien her, men det veldig morsom teknologi. Ok. Hva den her gjør? Det penger. Her gaten! Her har vi gate nummer 4. Og så kan jeg sikkert bare dra ut beina eller noe sånt. La oss prøve det. Ok, så sånn her ser gaten ut når den helt dratt opp. Jeg har akkurat rettet ut beina sånn enda. Men det gjør jeg heller når jeg faktisk skal sette opp banen. Men gaten mye større enn jeg trodde. På videoene så det liksom så små ut, men jeg regner med at de bør være ganske store, siden faktisk bilen skal kjøre igjennom de. Men det ganske kult. Jeg prøvde å få de inn igjen, men jeg skjønte ikke helt hvordan det skulle gjøres. Det sikkert på en eller annen måte, det sikkert ikke så veldig vanskelig. Men bare at jeg fikk liksom det ene beinet inn, men så skal jeg prøve å få det andre beinet inn, og så bare vil den ikke gå. Men det er sikkert noe jeg gjør feil. Så jeg gir ikke å ta ut alle disse her enda, men dette her de gjennomværende gatesene. Gate nummer 3, 2 og 1. Wow. Jeg vet ikke hvorfor det sånne spesielle artwork på det. Jeg tror det bare for shows skyld, holdt jeg på å si. Her ved gate nummer 1. Ok, men det var alt som var i boksen, så nå det på tide å laste ned softwareet. Ok, så her har vi Nintendo Switchen min, og da jeg inne i eShop, og da kan vi gå på Search. Og så skulle vi søke etter MK Live. Og hvis vi gjør det, så skal forhåpentligvis Mario Kart Live dukke opp. Jeg trodde jeg trykte på Search. Der Mario Kart Live som en free download. Ikke at dette spillet gratis, for alt det andre kostet flesk, for å si det sånn, ganske så dyrt. Men selve spillet gratis å laste ned på eShopen. Ok, og der laster Mario Kart Live ned, og jeg så en liten Mario løp på skjermen, ganske så fett. Og der laster den ned, så da må vi egentlig bare pent vente på at den skal bli ferdig. Men uansett folkens, det var alt jeg hadde for denne unboxing-videoen av Mario Kart Live Home Circuit. Husk å abonner på kanalen, lik videoen og kommenter nedenfor, og husk å følge med på kanalen, så dere får med dere når første Mario Kart Live Home Circuit video kommer ut. Mest sannsynlig i morgen. Mest sannsynlig i morgen. Så følg med. Ha det bra.